Her kommer Erik Rosåsen med en 93 Chevy Corvette i venstre vanne. Og ut mot Morten Høgnes dame i en vågeboble 64. Det skjer jo i kanskje mot det som trenger var, men det er det. Og så har vi dette vanlige lille målbløttet. Det litt mer ringkast av krøvelse. 164 tusinger går inn på en 6. plass i høyre vanne. Og Erik Rosåsen får ta stramme skruen litt i randet.